Du er fin, man. Nei, du er like svart som en hund, jo. Nei. Som en hund også svart. Tykker du om svart? Nei. Tykker du om svart? Ja. Få se om det, du så samme hund, få se. Hvem som er svartast? Han da. Ja, det var fin. Ja. Ja, det var fantastisk. Så fin, det var i dag svarte glasøkker nå, jo. Alt er svart, jo. Ja. Det er sol og svart, tykker du. Svart skog også står i skyggen nå. Du er du skogens kvinner? Skogen. Eller tykker du om sol? Nei. Nei, jeg forstår, du står i skogen. Du er skogens kvinne, heter jeg. Skogekvinner. Ja. Bor du på samme sted? Ja. Er mannen, er han frisk da? Nei. Hva så feil er han da? Det er synd, det var så Uff, det var synd det da. Ja. Hva så feil er han da? Han har kol. Uff, for meg. Han røyker for mye altså. Ja. Ja, røyker du nå? Ja, litt igjen. Nei, ikke så mye. Hva jobber du med nå i dag? Pika. Pika? Hva gjør du det? Jeg jobber som... Sjef? Tar frem varer i hele... Ja, på ICA. Jeg har ikke sett det deg igjen. Har du sett deg? Jeg har ikke sett meg. Nei, men nå ser jeg det. Du får en god, fin dag da. Jeg jobber på hjemmedagene. Ja, du gjør sånn, ja. Men da får du ha en fin dag. Skal du gå i skogen hjem, eller skal du være i sola? Nei, jeg skal gå hjem. I skogen? Ja, skal jeg gå hjem. I skogen? Ok, takk, hei.